I dag skal jeg snakke om Norske Kvinners Sanitetsforening som organisasjon og forening i Kautokeino. Mange tenker vel det at det en sånn koseklubb der man sitter og drikker kaffe og prater med hverandre, men det absolutt ikke bare det vi gjør. Norske Kvinners Sanitetsforening, organisasjonen, den ble stiftet i 1896, 26. februar. Fredrikke Marie Kvam var stifter, og hun var organisasjonens leder. Og bakgrunnen, det var krigsfrykten i 1890-åra, før 1905, når Norge ble et eget land og løsrev seg fra Sverige. Og det var veldig sannsynlig at krigen skulle komme. Og Norske Kvinners Sanitetsforening, de startet da som beredskapsorganisasjon. Og skaffet alt fra soveposer og teltduk og bandasjer og alle ting som en hjelp til hæren. Hæren skulle selvfølgelig styre med sitt eget, men det var et supplement til det. Til å for eksempel stelle såra soldater. Og videre derifra så ble jo da målet å arbeide for en bedre folkehelse, utdanne sykepleiere, menighetssykepleien, utbre kunnskaper og bekjempe tuberkulose og andre folkesykdommer, opparbeide syke- og nødmateriell, skolebarnsundersøkelse, kreftsaken, revmatismesaken, og så ønsket de å få opprette lokale foreninger. Og det som NKS sentralt da startet opp, i 1898 så startet de sykepleierutdanningen i Norge. I 1914 så startet de første barnekontrollstasjonene. I 1917 så startet de forskningsfond for kreft, tuberkulosehjem, helsestasjoner, friluftsskoler, kurs i førstehjelp, helsehus, sykehjem og fødestuer. Og de drev jo også tuberkulosesykehus. Og i 1919, da Kautokeino Sanitetsforening ble opprettet, så hadde man jo ikke bare tuberkulosen, da hadde man jo også spanskesyka som herja. Så den 2.5. i 1919 så ble Kautokeino Sanitetsforening startet. Og det første styret, det var Magna Smith, Karen Aarseth, Anna Rabbås, Katrine Vinnerdal og Anton Dahl. Og jeg vet også at Edel sin mamma, hun satt også i styret, kanskje ikke akkurat mens de startet det, men i hvert fall etter hvert. Så det fortelles da om forening, om tilstanden i Kautokeino da. Skal vi se da. Kautokeino 1919. Det var uten vei, uten lege, 16 mil til nærmeste lege, uten sykepleier, ikke mange bodde i hus. Og den første saken deres, det var å skaffe en menighetssøster. Og den menighetssøstera som de skaffet, hun var i tjeneste fra 1920-21 til 1935. I 1920 så kjøpte de en forbindingssaker til kroner 73,20. 1921 sykekurv og tran til trengende. 1923 ulltepper og puter. 1926 babyutstyr til barselværelse på sykehjemmet. For da på begynnelsen av 20-tallet så kom det jo sykestue. Det var jo ikke da i den perioden da den sykepleieren var alene. Utstyr til tuberkuloseavdeling på sykehjemmet. Kjøpt fødselstang for jordmoren. Og tran til alle barn som drikker det. 1927 anskaffet særkalker til kirken. Tran til barn.
utdeling av mat og klær, utrustet 2 barn til sykehjem, kjøpt servise til tuberkuloseavdeling, kjøpt sykemateriell til menighetssøster. Og 1928 hjulpet en del syke, hjulpet trengende og tran. 1929 hjulpet fattige syke og tran. 1930, sitat fra årsmelding. Fra Finnmark fylkes tuberkulosenevnd har vi mottatt kroner 300 til forpleining av syke skolebarn, kroner 500 som lønnsbidrag til helsesøster og kroner 150 som reisebidrag til søsteren. Fra NKS har vi som før mottatt kroner 500 som bidrag til lønn for menighetssøster. Sanitetsforeningen lønner med kroner 1000. Finnemisjonen betaler resten samt kost og losji. Ved søsteren er siden 1. august utført 70 sykebesøk i hjemmene, 251 konsultasjoner på kontoret, 19 dagers fast pleie, 42 husbesøk og 18 døgns reiser omkring i fjellet og blant fastboende som helsesøster. 1 desinfeksjon, 1 vask av hus og 3 dagers hjelp med skolebarnsundersøkelser. Foreningen har som før holdt medisintran til alle som har trengt det. Av NKS har vi fått 1200 til hus for en svagelig familie. Vi har ydet kroner 66. Et barn har fått fri reise til Hammerfest sykehus. En har fått hjelp med komfyr. Blindesaken har fått kroner 15. Ellers er utdelt til klær og mat til fattige syke kroner 180,05. Foreninger har sykeinventar til en verdi av 276 kroner. 1931. Helsesøsters kontor, 584 konsultasjoner. 80 reisedager med syke. Tran overtatt av tuberkulosenevnden. Delt ut til fattige syke penger, klær, mat, kroner 244. Gitt krefthospitalet, kroner 125. 1932 kjøpt særkalker til kirken. Særkalker er jo enkelte kopper å ta nattverd med, sånn at de ikke drikker av det samme skåla og blir smittet av sykdom. Og så har de kjøpt sykekurv. 1933 menighetssøster 809 konsultasjoner, 176 sykebesøk, reist med syke til sykehus og røkt 3 hus. Gitt syke trengende mat, klær og oppholdt sykehjem for kroner 152,40. Andel komfyr til fattig familie, kroner 80. Julegaver fattige trengende, kroner 100. 1934. Betalt for syke, kroner 80. Klær til barn, kroner 35. Melk til en familie. Et fiskegarn til en mann, kroner 10. Julegaver til fattige og syke for kroner 105. Arrangert 2 foredrag i spedbarnsstell og forbinding av sår. 1935 deltatt i utgifter til sykebil i Hammerfest, kroner 75. Betalt for 6 år gammel gutt innlagt på sykehjem for beinbrudd. Protokoller fra 1936 til krigen mangler. Protokollnotat Kautokeino sanitetsforening 1945-46. Under Finlandskrigen 1939 deltok sanitetsforeningens medlemmer i et førstehjelpskurs. Under krigen i Nord-Norge strikket medlemmene strømper og votter og sydde forsvinningsdrakter til de norske soldatene. Man har dessuten hver jul delt ut penger til syke og trengende, tran og en del melk. Etter brannen på skoleinternat i april 1944 forestod foreningen skolebespisningen med middag og formiddagssuppe. Høsten 1944, noen dager før evakueringen, ble restbeholdningen av matvarer delt ut til dem som skulle overvintre. Dette for å unngå tysk beslagleggelse.
tyskerne fikk ikke et gryn. Og så det perioden 1949 til 1969 som et punkt. Startet barnekontroll i Masi 1945 til 62. 1963 overtatt av Masi sanitetsforening. Utleie av symaskin 2 uker, kroner 4. Og det litt artig med den der symaskinen, for vi har en liten notatbok der det skrevet da den og den personen har leid maskinen i 1 uke og betalt kroner 2 var det første, og kroner 4, og noen har lånt den i 2 uker. Så altså folk hadde ikke symaskin, men det fantes en man kunne leie. Bygd badstue i 1949, pedell tilsatt, billett kroner 1. Noen år påtok foreningen seg bading av ikke-internatboende skolebarn. Badstua flyttet til Lappolobal 1961, Per Gaino var pedell, badstua ble solgt i 1973. Drev folkebad på internatets badstue 1958 til 1968. Fra 1968 svømmebasseng i tillegg. Foreningen fikk billettinntekter. Lønnstilskudd til helsesøster, sølvknapp til barn uten hull i tennene, særlig ansvar for barselavdelingen på sykestua, kjøpt inn nødvendig utstyr som fødeseng og annet inventar, kuvøse og surstofftelt. Og tilstelninger, juletrefest for barn, 17. mai-arrangement og middag for eldre. Og så det aktiviteter i nyere tid. Bidratt til forskning gjennom ulike NKS-fond. Benskjørhet, hjertesaken, kreftsaken, kvinnemedisinforskning, psykiske lidelser, revmatisme, Ruth Helfjordsfond. Og da må jeg nesten nevne at Ruth Helfjordsfond et fond for Finnmark. Det var en som var fylkesleder i hvert fall i 20 år i Finnmark. Og i hennes navn ble det laget et fond, sånn at barn, og da selvfølgelig medfølgende foreldre, skulle få pengetilskudd, for eksempel til at de kunne reise bort og hvile, få en ferietur, eller noen ting som av en spesiell grunn, at de var syke eller funksjonshemmet, sånn at de ikke hadde mulighet selv til. Så kunne man søke Ruth Helfjordsfondet, og vi har i hvert fall benyttet oss av det, at vi har fortalt til folk at de kan søke penger der, til noen ting, særlig behov. Så har det vært julegave til personer tilknyttet dagsenter, boliger og sykehjemmet. Vi har strikket sokker og annet til barnehjemsbarn, søkt ekstrafondet om midler til å bygge rehabsti ovenfor gamle sykehjemmet. Den plankestien ble åpnet i 2002. Det var et prosjekt som Sanitetsforeningen tok initiativet til, men vi hadde flere som var inne, blant annet Nav var inne i forhold til det med å få til eller de der sløyfene med plankesti på øversiden av Dorvokati ligger den. Og så tok Lions og bygget den der gammen som står der ved siden av den Arran-Koati, som den kalles for. Kjøpt store kasseroller til nytt eldresenter, kjøpt kjøkkenutstyr og radio-CD-spiller til bokollektivet. Og det var jo det til bokollektivet. Da det var nytt, så var det Ellen-Britta Sara var jo da helse- og sosialsjef. Så hun spurte Sanitetsforeningen, for tanken bak bokollektivet var jo at folk skulle ha med seg utstyr. Men hun sa, kan dere være så snill å kjøpe hurtigmikser, vaffeljern og CD-spiller radio til oss, for vi har ingenting. Så det gjorde vi. Dmitri Jauko fikk 3000 til konsertpiano. Vi har noen perioder gitt skolefrokost og strikket babysokker til nyfødte.
og så har vi deltatt i øvelser i beredskap. Har beredskapsavtale med kommunen. Kommunen har jo både en risiko- og sårbarhetsplan. Og så har de også sånne krise- og katastrofeplan. Og vi har skriftlig avtale med kommunen at vi står inne i begge planene. Jeg tror akkurat nå for tida så det har vi hatt siden 2017. Og de skal jo fornyes år for år. Men altså sånn som vel nevnt i sted at Sanitetsforeningen, eller kanskje jeg ikke sa det, hvis man sammenligner med Røde Kors som en feltorganisasjon som går ut og leter og har førstehjelp og sånne ting som oppgaver, så har vi den her med å gi omsorg til mennesker. Hvis noen ting skjer, så skal vi skaffe forpleining, mat, et sted å være, og det å ha noen i lag med seg. Det er vår oppgave innenfor den der beredskapsplanen til kommunen. Og så har vi opparbeidet vårt eget beredskapslager. Sånn at vi også skal kunne, altså at vi ikke er avhengig av andre, og ikke avhengig av privatpersoner. Så har vi hatt strikkekafé-periode, så har vi hatt kurs i tørrtoving og datakurs for medlemmer. Deltatt i besøkstjeneste til bokollektiv og gamle og sykehjem, som var en periode, men jeg tror ikke den er oppe og går lenger. Bidrag etter tsunamikatastrofen. Arrangert kurs med Svein Andersen om slagrehabilitering. Det var faktisk en som han har vært på Forsvaret her og jobbet tidligere. Men han hadde fått slag. Og så hadde han funnet ut noen enkle hjelpemidler som kunne hjelpe til at man fikk for eksempel fingre og hender og sånt til å fungere. At man kunne berges. Så han kom hit og hadde kurs her. Ja. Så har vi hatt julegrantenning med kake og kaffe og saft. Og så har vi hatt kløverturer, som har vært det å spasere i bygda, ikke sant? Og så når man har vært ute på en sånn der trimtur, så har man vært på og spist og drukket kaffe på pitstop. Tilskudd til menighetens og kapellets høyttaleranlegg ga vi. Vi ga en gåstol med hjul til kirkegårdsbesøk, sånn at folk som var dårlig til bein skulle kunne komme seg ut på kirkegården. Så har vi gitt babystol til fødende i ambulansen, og tilskuddsordning for funksjonshemmede. Og så har organisasjonen da et motto som sier i de små ting frihet, i de store ting enighet og i alle ting kjærlighet. Så vi har månedlige møter, og tidligere så brukte vi å ha det i hjemmene hos hverandre. Men nå har vi hatt det på stell i. Det har vel midlertidig vært noe slags reparasjonsarbeid der, så da har det vært på Boddo. Nei, jeg tenker bare at jeg avrunder med å si at det er en kvinneorganisasjon, men vi har også at man kan være støttemedlem, menn kan være støttemedlem. Og så er det plass til flere, og det er ingen spesielle kvalifikasjoner eller krav. Ikke noe hverken til oppmøte eller noen ting. Men det er veldig fint at man er mange hender de gangene når det er noe som trenges. Og ellers så har vi et veldig godt miljø og sosialt samvær. Så alle som har lyst til å bidra eller delta er velkommen.